redan varit inne på. Om detta med livets bok. Jag bara läser om igen så ett par tar en väldigt kort repetition och så ska jag försöka göra det så väldigt långt och komplicerat. Det är ett väldigt vanskligt tema. Jag syns det är ett vanskligt tema. Detta med livets bok och livets bok hos lammet. Men där står det i Uppenbarelsen 3 kapitel till menigheten i Sardes. Så står det i det 5 verset. Den som seirer, han skall således bli klädd i vita kläder. Och jag vill icke utsläta hans namn av livsens bok. Och jag vill kännas vid hans namn för min fader och för hans änglar. Jag vill icke utsläta hans namn. Jag vill kännas vid hans namn. Och så skriver han i det 12 verset. Att den som seirer, där är det till menigheten i Philadelphia han skriver. Den som seirer, han vill jag göra till en stötte med Guds tempel och han ska aldrig mer gå ut därifrån. Och jag vill skriva på han min Guds namn och navnet på min Guds stad, det nya Jerusalem, det som kommer ner från himlen, från min Gud och mitt namn, det nya. Och vi var inne på det sist, vad dessa tre ting är som han ska skriva på pannen. Men han talar i alla fall om att det ska skrivas noe som då ska skrivas på dessa söjlerna, dessa stötterna i Guds tempel. Som aldrig ska upphöra och ha sin position. Han säger han ska vara en stötte i Guds tempel och han ska aldrig komma ut av den positionen och vara en stötte i templet. Men han ska skriva alltså ett namn som där vi står där för alltid. Så vi var inne på vad dessa tre olika ting är så vi ska inte komma in på det igen. Men många, när det gäller detta första verset, alltså det 5 verset som jag läste, så står det att jag vill icke utsätta hans namn av livsens bok. Väldigt många är så upptatt med att navnet kan bli utslättet av livsens bok. Och det var vi också lite inne på sist, men vi må koncentrera oss om vad det står. Där står, jag vill icke utsätta hans namn av livsens bok. Vi ska se lite närmare på vad det kan vara. För det är alltså en bok i himlen. Det är 2 böcker som Gud för. Och det ene är livsens bok, som så långt som jag kan bedöma det ut från många skriftsteder, hvor vi har varit inne på någon av dem, omhandlar en bok hvor alla de levande som någon gång ska leva som människor på den jord är skrivet ned. Det är boka av de levande, registreringen av de levande. Så är det en annan bok som innehåller någon av de namnen som står i livets bok, och det är livets bok hos lammet. Livets bok som ligger i lammet, det innehåller någon av dem. För här är det nämligen att vi var inne på sist att Gud han skriver paktsböcker, och det finner vi många steder. Han skriver en bok över de som är inlemmet med en pakt med Gud. Och jag kan inte ta tid att komma in på det en gång till. Det som inte var det sist kan lytta till det på CD om du har lyst. Men spørsmålet är, har Gud ett digert viskelär som han då stryker och viskar ut namn som han en gång har skrivit? Han säger, jag vill icke utsätta hans namn av livets bok. Är det stig att Gud för ut och in namn i denna boka, så är det min anliggande att påstå att det är det icke. För detta är inte skrivet som en advarsel mot Sardes, men det är skrivet som en tröst till de i Sardes som skall gå med ham i vita kläder, att deras namn vill icke bli utsatta av livets bok. Det är en tröst för dem. Det är ju nämligen stig att Johannes, han refererar 5 gånger i Uppenbarelsen till livets bok. Och så är det att han skriver för exempel i Uppenbarelsen 13 och vers 8, så skriver han att de ska motta dyrets märke på sin panna och på sin högra arm, men de ska motta dyrets märke. Alla dem, skriver han, som icke från världens grundval blev lagt, har fått sitt namn skrivet i livets bok hos lammet. Han talar om livets bok hos lammet, som alltså där blev skrivet namn från världens grundval blev lagt. Detsamma gentar han i det 17 kapitlet 8 verset. Så skriver han alltså icke, han nämner icke att någons namn blev skrivet in där den dagen de blev frälst, som så många vi har det till, att den dagen de blev frälst, nå blev ditt namn skrivet i livets bok. Det är en fullständig främmande tanke i Bibeln. Det finns överhuvudet ingen täckning för den. Det är en av de många predikantskrönorna som man har hört upp igenom och som fortsätter serveras.
Men her står det når tid navnet ble skrevet. Navnet ble skrevet før verdens grunnlag. Før noen av oss var født, før noen av oss hadde gjort hverken godt eller vondt, så ble vi skrevet det, ikke fordi at vi hadde gjort noe som fortjente at vi skulle skrives det, men fordi at han førte oss inn der av med en evig kjærlighet, med en evig kjærlighet der jeg elsket det, sier han i Jeremias. Så denne boka, den var ferdigskrevet fra verdens grunnlag. Og det er det han nevner også i Hebreerbrevet 9, og vers 26. Der skriver han at ellers så måtte han jo ha litt flere ganger fra verdens grunnlag. Hvis det ikke det var slik at dette offeret gjaldt for alle de som var skrevet inn i denne boka, som hører inn under hans prestedømme, og som hører inn av det som regnes for hans folk, de som han er ypperstepress for, så måtte han ha litt flere ganger fra verdens grunnlag. Hvorfor står det at han måtte ha litt flere ganger? Jo, for det opprinnelige offer for synd, det ble båret på Golgata, vel, vel. Det var det fysiske, oppfyllelsen av det offeret, men Bibelen sier at lammet ble slaktet før verdens grunnlag. Så før verdens grunnlag, så led han, og gjorde ferdig sin plan og sin, tilveibrakt sin frelse. Det leser vi også i 1. Peters brev, at vi er løskjøpt med blod, ikke av bukker og kalver, men Kristi dyre blod, som blod av et ulastelig og lytesløst lam. Og så står det, lammet var kjent før verdens grunnlag. Så dette lå i Guds plan, og han på forhånd gjorde det som, han talte om det som ikke var til, som om det var til. Så på den tiden så var Golgata til, selv om det fysisk enda ikke var til. Det er sånn som vi finner det i hele Bibelen. Derfor så var denne boka, som heter Livets bok hos lammet, den var skrevet på grunnlag av hans evige forutviten, og ikke bare hans forudviten, men hans forudvelgelse. Der står de som han forudkjente, står det i Efesbrevet 1:4, de som han forudkjente. Det samme står i Rombrev 8, at de som han forudkjente, de har han også kalt, og så videre. Så det er det som Bibelen taler om, forudvelgelse, og at han skrev det inn. Så Gud gjorde noe før noen av oss var født, så skrev han på grunnlag av forutkjennskap og forutvelgelse, skrev han disse navnene til de som skulle bli frelst i livets bok hos lammet. Det skrev han altså før verdens grunnlag. Så kan man spørre, hvis han skrev dem på forutviten, hvorfor skulle han da noen gang stryke dem igjen? Da kunne han jo ikke ha forutvisst at vi skulle falle. Da hadde han jo ikke hatt brydd med å skrive dem inn. Men han visste på forhånd at de som var utvalgt, de kom aldri til å falle. Ingen kan rive dem, sier han, ut av min hånd. Så hvorfor skulle han da stryke dem? Hvis vi leser Efeserbrevet 2 og vers 4-5, så bare skal vi ta det med. Efeserbrevet 2 og 4-5, der skriver han, men Gud som er rik på miskunn har for sin store kjærlighets skyld, som han elsket oss med, gjort oss levende, med Kristus, enda vi var døde ved vår overtredelse, av nåde er dere frelst. Han taler her altså det for sin store kjærlighets skyld, at han har gjort oss levende med Kristus, enda vi var døde. Denne kjærligheten, den ble ikke sånn at han elsket oss når vi ropte til han om frelse. Da begynte plutselig et faderhjerte å banke for det forvilde fåret. Det er slik at vi var et av hans får, mens vi enda gikk vill, og han gikk av sted, ifølge Lukas 15, og oppsøkte dette villfarende fåret, for han hadde et gitt antall, han hadde 100, og ett av dem forvillet han seg, og han fant seg ikke i at hans tall ikke var fullt, derfor så hentet han inn det fåret. Det er forudbestemt i hans forudviten og forudbestemmelse. Så sånn er det. Han skriver, alle dem som bor på jorden, de hvis navn ikke er skrevet i livets bok hos lammet, som ble slaktet før verdens grunnlag. Altså, alle dem som bor på jorden, hva betyr det? Det betyr individuelt. Altså, grunntekstordet går på det individuelle. Det betyr ikke summarisk, men det er hver og en. Altså, alle dem. Det er et grunntekstord som går på det individuelle. Og så er det at vi skal gå til salme 69. Salme 69. Og så skal vi se noe som David sier der. Så er det David, han ønsker død over sine fiender. Og da leser vi altså i 69 og vers 28 og 29.
så taler han om sine fiender. La dem legge skyld til sin skyld, og la dem ikke komme til din rettferdighet. La dem bli utslettet av de levendes bok, og la dem ikke bli innskrevet med de rettferdige. Her ser du, altså han sier, han uttaler en ønske at disse menneskene må utslettes. David er lei av å trette med sine fiender, og nå ber David om at de måtte utslette. Det er ikke Gud som sier, men det er David som ønsker at de må utslettes av de levendes bok. Og så sier han, altså i motsetning til de levendes bok, så skriver han at han ønsker ikke at disse menneskene, på den måten som de går frem, må finnes iblant dem som er innskrevet iblant de rettferdige. Gamle testamentets mennesker, de visste at Gud holdt et manntall, og de visste at Gud hadde en fortegnelse over det. Hvis du går til salme 87 for eksempel, så bare for å ta to-tre skriftsteder. Salme 87 og vers 6, så ser du at der står, denne salmen har jeg jo talt over spesifikt med, så Herren skal telle når folkene blir oppskrevet og si, denne er født der Sela. Du vet, der står først i det tredje verset, står det om en utvalgt by. Der står herlige ting er sagt om deg, du Guds stad. Guds stad, det betyr den stad som Gud utvalgte til å være sin. Det finner vi mange steder i Bibelen, at Guds stad Jerusalem, den er utvalgt av Gud. Og det finner vi helt ifra gudstjenesten startet på Ornans treskeplass, og David reiste et alter da 70.000 av Israels sønner var drept, og siden så kjøpte Salomo et større stykke for å reise tempelet, og så begynte prestebyen å ta form, alle prestene som skulle bo rundt tempelet og gjøre tjeneste, og siden så flyttet mennesker inn fra alle kanter, og så ble det altså denne Jerusalem som er Guds egen hellige bolig. Så taler han om denne staden som jo bare var for jødene. Det var en forgård på utsida som var for hedninger som kom på gjennomreis eller som kom for å søke tilflukt iblant Israels folk. Men han sier i det fjerde verset, jeg nevner Rahab som er i Egypten da, og blant dem som kjenner meg, og ser filister og tyre i Etiopien. Han nevner fem forskjellige nasjoner som det skal sies denne er født der. Hva betyr det? Det betyr bare et lite knippe på fem nasjoner av den store skare som skal fylle Jerusalem og som utgjør det nye Jerusalem, som utgjør Guds himmelske stad, som er bruden, som er kalt med Jerusalems navn. Dette skal vi ikke komme så mye inn på, for det har vi preket om i detaljer før. Men her nevner han altså profetisk om en dag da alle verdens folk og nasjoner skal strømme opp til Jerusalem, og ikke bare fordi de skal komme opp der for å hylle kongen, sånn som Zakaria sier, men fordi at de er født der. De er født i den ånd og det budskap som hadde sin begynnelse i Jerusalem på pinsedag. Han sier at dere er mine vitner fra Jerusalem av. Så det er den siden av saken. Og så står det i vers 5 på slutten, den høyeste gjør det fast. Altså det er noe som Gud har fastsatt. Han har fastsatt hvem som skal oppskrives i en bok, og så skal han si at denne er født der. Så står det, Herren skal telle. I det sjette verset, Herren skal telle når folkene blir oppskrevet. Hva betyr det, Herren skal telle? Jo, for det er en hyrde. En hyrde, han holdt sin hyrdestav over hvert enkelt av sine lam. Og det leser du i Bibelen, de gikk under hyrdestaven. Det var den måten som de telte dem på, at alle som hyrden anerkjente, de gikk under hyrdestaven. Og det er sånn med deg og meg, at hvis du og meg går under hyrdestaven, hans kjepp og stav trøster meg, ikke sant? Hyrdestaven, den som leder oss gjennom livet, ikke sant? Den som er hyrdens måte å lede sine for, vokte sine for, tukte sine for, denne hyrdestaven, han skal telle, står det, så skal han si da, utifra det at denne er født. Det er bare han som kjenner fødselsregister, det er bare han som vet om hvem som er født, og de som er født, de har han altså skrevet. Så er det at vi leser videre, I forbindelse med at Israel visste at Herren førte et register, i salme 56, bare la oss ta det, i salme 56, og der leser vi i vers 9, der står det, hvor ofte jeg har flyktet, det har du tellet, mine tårer er gjemt i din flaske, står de ikke i din bok. De ser altså at Herren fører bøker,
Og der kommer en dag som ikke bare en bok skal åpnes, men bøker skal bli åpnet. Og vi leser her at de gangene som David flykta for fienden og sånn, de gangene er skrevet ned, og han sier at mine tårer er gjemt i din flaske, og at antall tårer, de er skrevet ned i Herrens bok. Dette med Herrens tåreflaske, det har jeg en egen CD om, eller kassett om i hvert fall, som du kanskje burde høre. Hvis vi står salme 139, det med Herrens tåreflaske, det er et interessant ting. Hvilke tårer som er registrert hos Herren, det er i hvert fall ikke disse sentimentale krokodilletårene, men det er de som teller i bibelsk og evig sammenheng. I salme 139, og vers 15 og 16, står det, mine ben var ikke skjult for deg, da jeg ble virket i lønndom, da jeg ble kunstig virket i jordens dyp, da jeg bare var foster, så dine øyne meg, og i din bok ble de alle oppskrevet, de dager som ble fastsatt, da ikke en av dem var kommet. Så her ser du at Herren fører en regnskapsbok, som er boka over de levende, og i denne boka står det angitt nøyaktig både fødselsdag, og han skal si denne er født der, og det, han angir fødselsdag, og han angir også dødsdagen. Hvis vi tar den siste boka i det gamle testamentet, som da er Malakias, så sier han der i det 3. kapittel og 16. vers, da talte de med hverandre de som fryktet Herren, og Herren lyttet til og hørte det, og det ble for hans åsyn skrevet en minnebok for dem som frykter Herren og tenker på hans navn. Det er også et ord som vi har talt i detalj om. Det er sånn vi finner det i Bibelen, altså at Herren fører bøker, og at det er bøker som kommer til å åpnes en dag, hvor det som Herren har hatt interesse av å referere står skrevet. I det 19. kapittel i Jobbs bok, 19. kapittel i Jobbs bok, der står det i det 23. verset, men gid mine ord måtte bli oppskrevet, gid de måtte bli opptegnet i en bok. Her taler altså Jobb og sier, Jobb tar til ordet, og så taler han imot disse teologene som har kommet for å rive han ifra hverandre i troslivet. Så sier han, de ordene som jeg har talt, han sier, de er så sanne, de er så viktige, at gid, de måtte bli oppskrevet i en bok. Og så kan du si, faktisk så ble de oppskrevet i en bok. De ble oppskrevet i Jobbs bok. Men det visste jo ikke Jobb den gangen, han hadde ikke noen referente. Men Herren hadde en som skrev det ned, og som siden åpenbarte den for hellige Guds menn, som talte drevet av den hellige ånd. Det er nok ikke Jobb som har skrevet Jobbs bok, men det er en bok om Jobb. Og så kan du si at Jobbs ønske her, det ble altså oppfylt. Så kan du si at det er bare ett svar på, hva er dette livets bok hos lammet, og de levendes bok, eller livets bok? Svaret er at det er to bøker. Det ene det er livets bok, og det andre er livets bok hos lammet. Det er noe som jeg satt og slo opp i dag. Den nye amerikanske internasjonale oversettelse, den sier, der står «The book belonging to the lamb», altså boka som er i lammets eie, som er lammets eie. Det tilhører lammet, boka som tilhører lammet. Det der livets bok hos lammet, det kan nesten se ut som det er en bok som ligger ved siden av lammet, men det er ikke det. Det er en bok som tilhører noe i lammet. Og det, når du for eksempel leser Rotterdam, jeg har ofte sitert Rotterdam, det er en av verdens absolutt beste bibeloversettelser, og regnes av mange teologer for å gjøre det. Der står det «In the scroll of life of the lamb». Og Lamsa, som er også en av verdens beste oversettelser, Dr. Lamsa, jeg har hans bibel hatt i mange år, og denne bibelen den har så mange fine formuleringer som gir et dypere innsikt i det. Han skriver nøyaktig det samme. Han skriver altså i boka, i den boka som inneholder livet i lammet. Boka som inneholder livet i lammet. For dette lammet har et liv, ikke sant? Altså, mitt liv i Gud, det er mitt liv i lammet. Det er bare ett liv som jeg har, det er som et lem på et legeme som kalles lammet. Ikke sant? Jeg har lammets natur, jeg er gjenløst ved lammets blod. Det er lammet det dreier seg om, og det skal vi se litt nærmere på. Men det er altså livets bok som er i lammet. Når vi leste salme 69, hvor David da skriver om sine fiender at han ønsker dem utslettet av denne boka, så leser jeg en gang til, la dem bli utslettet, altså hans fiender,
av de levendes bok, og la dem ikke bli innskrevet med de rettferdige. Det viser to ting. Det viser at de sto i de levendes bok. Der sto deres navn, og derfor ønsker David at de må bli utslettet. Hva betyr det å bli utslettet av de levendes bok? Det betyr at du dør. For det er en dag som Gud setter en strek over disse navnene. Det er den dagen som det mennesket dør. Det mennesket dør. Og vi kan se litt nærmere på det. Men det er en annen ting som dette, hvis du leser Bibelen nøye, så er det en bok som de altså ikke står innskrevet i, og det er boka med de rettferdige. De er, sier David, skrevet i den boken som er de levendes bok, og så sier han, la dem ikke bli innskrevet med de rettferdige. Nå kunne jo David ha, hvis han hadde kjent til den evige utvelgelse, som nok kanskje ikke David kjente til. Sannheten om evig utvelgelse kommer mest for dagen gjennom Paulus forkynnelse. Og det er også fordi at David tilhørte et jødefolk, som på en måte ikke var utvalgt, de var ikke utvalgt på samme mål som oss, de var utvalgt i Abraham, som et folk, genetisk utvalgt. Vi er utvalgt i Kristus, før verdens grunnvoll ble lagt, ikke sant? Så David, han ber innstendig om at disse fiendene hans ikke må bli innskrevet i den boka, som inneholder de som skal leve bestandig i det evige og himmelske. Det er Davids ønske. Og hvis du da for eksempel ser i andre Mosebok, så ser du at Moses, han gir uttrykk for noe der i det 32. kapittel. Der er det at han har kommet til en konflikt med menigheten som har syndet. Og da er det at han sier der, han er lei av å lede dette folket. Så sier han i det 31. verset, i 32. kapittel 2. Mosebok, så vendte Moses tilbake til Herren og sa, akk, dette folk har gjort en stor synd. De har gjort seg en gud av gull. Og om du ville forlate dem deres synd, men hvis ikke, da slett meg ut av din bok som du har skrevet. Da slett meg ut av din bok som du har skrevet. Hvilken bok er det? Er det livets bok hos lammet som han ønsker å bli slettet ut? Ønsker han en evig dom over sitt liv? Eller at han ønsker å ikke leve lenger? Det er det siste som er det tilfellet, at han ba om å ikke få leve lenger. For Gud svarer nemlig i det 33. verset, så sier han, da sa Herren til Moses, «Vær den som har syndet mot meg, han vil jeg utslette av min bok.» Altså med andre ord, det er ikke sånn som deg som skal stryges, men det er de som har syndet imot meg, ikke sant? De som ikke er innskrevet i denne livets bok av de rettferdiges bok, som David kalte det i salmen 69. Men det er de andre som han sier skal bli strøket. Og resultatet, det finner vi da i det 35. verset. Således slo Herren folket, fordi de hadde gjort kalven den som Aaron hadde laget, ser du? Altså, Herren sa at de som synder mot meg, det er de som skal utslettes av boka. Og hvordan skal de utslettes? Jo, Herren slo dem ned så de døde den samme dagen. Og ved at de gjorde det, så ble de altså satt en strek over at de er ikke lenger i de levendes bok. Deres sjanse til liv er forspilt, og de er over i evigheten. Hvis du går til 5. Mosebok, det første kapittel, så ser du, dette her er ikke noe enkelt stoff, og jeg prøver ikke å si at jeg har det fulle lys over det, men jeg gjør så godt jeg kan ved å lese en del skriftsteder. Og da sier han, når han refererer til dette som skjedde i 5. Mose på 1. kapittel, så sier han i det 35. verset, «Sannelig, ikke noen av disse menn av denne onde slekt skal se det gode land som jeg har svoret og ville gi eders fedre.» Ingen uten Kaleb, Jefunnes sønn, han skal få se det. Og så vet vi også at Josva skulle få se det. Så ser du det 36. verset, at han har trolig fulgt Herren. Hvis du ser det andre kapittelet, og 14. verset i samme 5. Mosebok, så står det, «Den tid vi var på vandring fra Kades Barnea, til vi gikk over Serebekken, var 38 år. Da var hele den slekt, alle våpenføre menn, ut død av leiren som Herren hadde svoret at det skulle gå dem.» Det var det Herren hadde sagt, at de som synder mot deg skal utslettes av boka mi. De skal utslettes av boka mi.
Og her er det altså som et bilde på Kanans land som det himmelske landet, så var altså disse som syndet mot Herren ved flere anledninger i ørken. Alle sammen, uten unntak, hadde Herren timet deres død til like før at de skulle gå inn i landet. Like før de skulle gå inn i landet, så var siste mann stupa i bakken, og det var to mennesker som Gud timet til å overleve denne dødsdommen som Gud hadde felt over hele nasjonen. Så han sa, det er de som skal utslettes av min bok. De skal utslettes, alle sammen av min bok. Det er ikke du, Moses. Og så sier han at det er to til som skal altså overleve den, hva skal du si, den store dødsdommen over folket. Det er Josva og Kaleb. Det er en veldig fin ting. Moses, når han sa at jeg må strykes av din bok, han ba ikke Gud om å gå fortapt, men han ba Gud om å dø. Og det er klart at når David ba til Gud om at disse menn måtte utslettes av de levendes bok, så sa ikke David at jeg ønsker at de skal gå fortapt, selv om de ligger nok så nær i det neste setning, så er Davids ønske bare at de skal dø, at de skal slutte å leve. Han er lei av å ha disse fiendene etter seg hele tiden, og han ber om at de må utslettes av de levendes bok. Og den dagen Gud setter en strek over et navn i de levendes bok, den dagen stupper det mennesket død på bakken. Den dagen som Gud setter en strek, så hjelper det ingenting hva en lege har sagt. Det hjelper ingenting hva spåkjæring har sagt. Der står, i min bok er de fastsatt alle dager. Som vi leste her fra salmen, ikke sant? Så det er sånn. Når du for eksempel leser i Lukas det 10. kapittel, la oss stå opp i Lukas det 10. kapittel, så finner vi noe ganske interessant. For der er det at han sier i vers 19 og 20, så sier han, se, jeg har gitt dere makt til å trede på slanger og skorpioner, og over alt fiendens velde, og ingenting skal skade dere. Dog gled dere ikke over dette at åndene er dere lydige, men gled dere over at deres navn er oppskrevet i himmelen. Gled dere over at deres navn er oppskrevet i himmelen. Det var ikke noe å glede seg over det hvis alles navn var oppskrevet det. Så dette må være en bok som ikke alles navn er skrevet i. Men det er altså en bok som alles navn er skrevet i. Og så er det en bok som ikke alles navn er skrevet i. Han gleder over at deres navn er skrevet i himmelen. Så er det altså i himmelen i den boka som det er en stor glede å ha navnet sitt i. Den andre som inneholder navn på alle levende mennesker som noen gang skal leve. Det er ikke noen stor spesialitet å stå der, for der står altså alle. Men når du da tenker på dette verset, så skjønner vi også at dette verset er feil oversatt. Dere har noen gang hørt at jeg talte om idiomatikken i forskjellige ord i Bibelen. Bare la meg ta det mens vi holder på med det. At for eksempel der står, en kvinnes pryd skal ikke være den utvortes, med påhengte gullsmykker og hårfletting og kostelige klederbånd og så videre, skal ikke være. Men hjertets skjulte prydelse i ånden, for således prydet også for dem de hellige kvinner seg. Det er 1. Petersbrev 3. kapittel. Så kan du si at dette ordet er feil oversatt. For grunnteksten har en idiomatikk i det, altså en dialektal betydning i det, som der står at kvinnens pryd skal ikke bare være til utfortes, men enda mer være hjertets skjulte prydelse i ånden. Og det samme finner vi for eksempel, som vi skjønner det veldig tydelig, når Jesus sier, arbeid ikke for den mat som forgår, men for den som blir til evig tid. Da har vi jo full Bibels dekning for ikke jobbe i det hele tatt. Han sier, ikke arbeid for den mat som forgår. Men idiomatikken i Bibelen sier, arbeid ikke bare for den mat som forgår, men enda mer for den som blir til evig tid. Og her har du akkurat det samme, som det står i 20. verset, da gleder dere ikke over dette at ånden er noe nyde. Altså grunnteksten har et idiom i dette, som betyr, gled dere ikke bare over det at ånden er noe nyde, men gled dere enda mer over deres navn er skrevet i livets bok, eller i himmelen, ikke sant? Så vi skjønner at det betyr at vi skal ikke glede oss når ånden er noe nyde. Det er klart vi skal glede oss over det, men den største grunnen til glede, det er at vårt navn er skrevet i himmelen. Det er det dreier seg om. Jeg må bare ta et skriftsted til. I Daniel, i det 12. kapittel, så står det om Mikael. På den tid skal Mikael stå frem, den store fyrste, som verner om ditt folks barn, og det skal komme en trengselstid som ikke har vært fra den dag noe folk ble til, og like til den tid. Men på den tid skal alle de av ditt folk
blir frelst som finns oppskrevet i boken. Ser du? Alle de av ditt folk som finns oppskrevet i boken. Det er altså en bok som inneholder mennesker som skal bli frelst på den dagen som dette taler om. Så det er et folk som er altså oppskrevet i boken. Hvis du leser Hebreerbrevet, det 12. kapittel og 23. vers, der står der, men dere kommer, 22. vers, til Sionsberg, den levende Guds stad, det himmelske Jerusalem, og til englenes mange tusen, og til høytidsskaren, og menigheten av de førstefødte som er oppskrevet i himlene. Dere kommer til menigheten av de førstefødte som er oppskrevet i himmelene. Så viser det altså at det er en menighet som er oppskrevet der. Ikke alle mennesker, men dere er kommet til menigheten av de førstefødte. Og hvem er de førstefødte? Det er bare en som er førstefødt i hele Bibelen, og det er Jesus. Han er dødens førstefødte, han er den førstefødte blant mange brødre, og han er den som kalles prototokos, altså den første og den siste. Så han er den førstefødte. Så dersom jeg skal være førstefødt, så må jeg være i ham. Og derfor så sier han her at vi er kommet til menigheten av de førstefødte, og de er altså de er oppskrevet i ham, fordi de tilhører ham. De har sitt liv i ham, derfor er de oppskrevet i himmelen, i livets bok som ligger i lammet. Hvis du går til Filippenserbrevet, Filipperbrevet for dere som har de moderne biblene, så står det sånn i det 4. kapittelen og 3. verset. Ja, jeg ber også deg, du som er rettekalles Synsygus, kom dem til hjelp, for de har kjempet med meg i evangeliet, til like med Klemens og mine andre medarbeidere, hvis navn står i livsens bok. Hvis navn står i livsens bok. Ja, hvilken bok er det? Hvis dette er boka med alle navn, så er det jo ikke noe spesielt for Paulus å skrive. Hvis det er boka med alle mennesker i hele verden står, også mennesker blir strøket i den dagen de dør. Men hvis dette er den spesielle boka, som er livets bok i lammet, forstår du? Livsens bok i lammet, som Paulus har tidligere tilkjennet, og som Bibelen tilkjennet, så er det en spesiell bok, som ikke alle står skrevet i, og det fremgår også av dette verset. Og det er mulig at det er det, og der sier jeg det er mulig, hvis du står opp i Johannes åpenbaring, det 5. kapittel, så er det mulig at vi ser der. Hvorfor er denne boka, som kalles livets bok, livsens bok, eller livets bok, hos lammet? Hva har denne boka spesifikt med lammet å gjøre? Hvis du går der til det 5. kapittel i åpenbaringen, som er jo et misforstått kapittel, selvsagt, av mange som så mye annet. Og jeg så i hans høyre hånd, som satt på tronen, en bokrull skrevet innvendig og utvendig, og forseglet med 7 seil. Og jeg så en veldig engel, som ropte med høy røst, hvem er verdig til å åpne boken og bryte seilene på den? Og det var ingen i himmelen eller på jorden, eller under jorden, som kunne åpne boken eller se den. Da gråt jeg sårt, fordi ingen ble funnet verdig til å åpne boken eller se den. Og en av de eldste sier til meg, gråt ikke, se løven av Judas stamme, Davids rotskudd har seiret, og kan åpne boken og de 7 seil på den. Og jeg så midt imellom tronen og de 4 livsvesener, og de eldste, et lam, står der liksom slaktet, og det hadde 7 hånd og 7 øyne, og det er de 7 Guds ånder som er sendt ut over all jorden. Og det kom og tok den, altså boken, av hans høyre hånd, som satt på tronen. Og da det tok boken, falt de 4 livsvesener og de 24 eldste ned for lammet, hver med sin harp og sine guld, og med guldskåler, fulle av røkelse som er de helliges bønner, og de synger en ny sang og sier, verdig er du til å ta boken og åpne seilen på den, fordi du ble slaktet og med ditt blod kjøpte oss til Gud av hver stamme og tunge og folk og ett, og gjorde dem til et kongerik og til prester for vår Gud, og de skal være konger på jorden. Her ser du en veldig underlig beretning, det er jo gitt i bilder, han sier at alt var gitt i tegn og bilder til Johannes. Men hvis vi tar også, før vi ser litt nærmere på det, går til Jeremias, det 32. kapittel. Jeremias, det 32. kapittel. Så ser du at der i det 10. verset til 15. vers, der er det at Jeremias får beskjed om å kjøpe en eiendom i Anatot. Det var jo totalt utenkelig å kjøpe eiendom i et land som var inntatt av Nebukadneser. Det var jo verdiløst. Det var jo verdiløst. Men som et bevis på at Gud hadde talt, at om 70 år skal det komme tilbake, så kjøpte han denne akeren for å bevise at jeg tror på Guds løfter. Derfor kjøper jeg en aker. Jeg kjøper denne akeren av Hanamel, der i Anatot.
og går til Hanemel og får et kjøpebrev som beviser at denne jorda er min. Den er jo verdiløs. Den er jo verdiløs. Men allikevel så visste han den har verdi, for Guds løfter står bak at vi skal komme tilbake og eie landet. Så derfor så står det i det 10. verset, og jeg skrev det i et brev, altså kjøpe kontrakten. Jeg kjøpte marken av Hanamel, min farbror, i Anatot, og jeg veide ut sølvet til han, 17 sekel sølv, og vers 10, og jeg skrev det i et brev og forseglet det og tok vitner, og jeg veide sølvet i vektskåler. Så tok jeg kjøpebrevet, både det forseglede med avtalen og vilkårene, og det åpne, og jeg overga kjøpebrevet til Baruk, sønn av Neria, sønn av Maaseia, i nerve av min frende Hanamel, og de vitner som hadde skrevet sine navn i kjøpebrevet, og alle de jøder som satt i vakkeren, og i deres nærvær ga jeg Baruk dette pålegg, så sier Herren herskarenes Gud, Israels Gud, ta disse brev, dette forseglede kjøpebrev, og dette åpne brev, og legg dem i et lerkar, så de kan holde seg lang tid. For så sier Herren herskarenes Gud, Israels Gud, ennå en gang skal det kjøpes hus og marker og vingård i dette land. Og da jeg hadde overgitt kjøpebrevet til Baruk, Nerias sønn, ba jeg til Herren og sa, og så videre. Så her er det at du ser at Jeremias kjøpte, og så lavte han to skjøter. Det ene skjøtet forseglet han med 7 seil, og det andre skjøtet, det var åpent. Det var samme ordlyden i det, og samme underskriftene, men det ene var forseglet, slik at kun den som hadde det åpne brevet kunne gjøre krav på det lukkede brevet. Ja. Kun den. Og hvorfor hadde de så to brev, tror du? Et forseglet og et åpent? Jo, det var av to grunner. Det var vanlig skikk, det var sorenskriverens oppgave og skikk og bruk i den tiden, å lave to kjøpebrev, to skjøter. For hvis du mistet det ene, så hadde du det andre. Det andre tingen var at det var kun den som hadde det åpne brevet som kunne gjøre krav på det andre. Og så, den tredje tingen var at om du skulle ønske å endre på noen betingelser i det åpne brevet, så var det umulig, for da kunne det sammenholdes med det forseglede brevet. Når det skulle bryte seilene på, så kunne du se at her er noen som har vært klussa med kontrakten og lavt opp noen grenser som ikke stod der opprinnelig og så videre. Så det var en veldig smart ting. Og hvis du da går tilbake til dette brevet som vi leser om her, til denne boka, som i Bibelen så er en bok en bokrull. Du må huske at en bok er ikke en bok sånn som vi har det, som sangboka. Når det står bok i vår Bibel, så betyr det en bokrull. Og denne boka, som da vi finner i Åpenbaringen, det 5. kapittel, den var i handa på Gud selv. Gud selv hadde den i handa. Men han kunne ikke åpne seilene på den som Gud. Du må huske at her er ved et kapittel hvor mange mener å finne i hvert fall to personer i guddommen. Det ene er han som sitter på tronen, og det andre er lammet. Og i vår Bibel så står det om lammet som sto foran tronen, så er det ikke det? Som stod for tronen, men i grunntekst så står det at han var i tronen. Han sto i tronen. Han sto i tronen. Men her har de liksom fått til at han stod foran tronen for å si det skikkelig. Men nok om det. I hvert fall så kan du si at det omhandler forskjellige stadier i Guds program. Det ene som den evige Gud, den evige konge, så sitter han på tronen. Så er det som lammet. Som lam så frelser han og helbreder og bringer til vei et folk for sitt navns skyld. Den evige Gud sitter på tronen, og som lam, Gud døde ikke på Golgata, det var lam som døde på Golgata. Og så finner du igjen løven av Juda. Løven av Juda døde ikke på Golgata. Løven av Juda er den som står opp igjen og brøt dødens lenker, og som skal regjere i all evighet. Ikke sant? Så hvem er det så som har dette kjøpebrevet her, som vi finner i det 5. kapittelet? Det er lammet som har rett til å bryte seilet. For det at lammet har det åpne brevet. Lammet har det åpne brevet, derfor kan han bryte det lukkede brevet. Og hvis jeg nå sier her i kveld, sånn som Gud har åpenbart det for meg, og jeg sier det med alt forbehold, det er sånn som det kom til meg når jeg grunnet på dette, at i det lukkede brevet, nå er det to måter å forsegle denne bokrullen på. Det er 7 seil. Det ene er at du tar dette brevet, kjøpebrevet sånn, og så har du skrevet, nå var det skrevet på begge sider, innvendig og utvendig, så ruller du sammen sånn,
og så forseiler du det her, ikke sant? Så forseiler du med et seil, og så ruller du en gang til, og forseiler med et seil til, og ruller med en til, og forseiler, inntil du har kommet gjennom 7 menighetssider, og forseiler, forstår du? For etterpå så finner vi nemlig 7 menighetssider. Vi finner ligge foran de 7 menighetssidene, med troende mennesker fra 7 forskjellige menighetssider. Det andre tingen er at du kan si at Gud, han har altså mennesker i 7 tidshusholdninger, som hører han til, men de er frelst på forskjellige betingelser, og at de fra den ene husholdningen, de er forseglet inn her, og så lammet, han kunne bryte alle, han kunne bryte alle, for det var på grunn av lammet at de andre kunne bli frelst, helt ifra Abel. Han kunne kun bli frelst, han slakta et lam, ikke sant, og bar frem lammets blod på alteret. Abel, i motsetning til Kain, som bakte frem sine grønnsager, så bakte Abel frem et lam. Men det lam han bakte frem var egentlig Jesus. Men Jesus var ikke på den tiden, men han brakte det frem i troen på han som skulle komme. Derfor så sier Herren, han er i min bok, for han døde i troen på lammet. Han er i lammets bok. For så han er i livets bok hos lammet. Så hvis du tenker på 7 tidshusholdninger, den andre tingen er at han kunne rulle hele greia sammen sånn som jeg gjør her. Han kunne rulle det sammen sånn, og så kunne han forseile det på utsida med 7 seil på rad og rekke. Det kunne han gjøre. Men det vet jeg ikke på hvilken måte det ble gjort, for det kunne vært gjort på begge måter. Men i hvert fall er det sånn at Jesus her, som lammet, si nå at denne boka her inneholder livets bok i lammet. Det er livets bok hos lammet. I denne boka står navnene på alle de menneskene som fra evighet er beseglet i hans evige plan. Forstår du tanken? Så de er i denne boka. Og ingen har rett til å komme inn i hans register. Ingen har rett til å skrive inn noen nye, stryke ut noen andre. De er forseglet ifra den dagen verdens grunnlov, så forsegler han en bok med sine navn. Ingen kan stryke noen, ingen kan legge noe til. Der er mine i 7 tidshusholdninger. Hvem kan åpne den boka? Hvem er det som har retten på disse menneskene? Hvem eier disse sjelene? Så står det at det er lammet som eier det. Derfor er dette livets bok i lammet som åpnes her. Han bryter seilene og finner at alle mennesker gjennom alle tidshusholdninger som har dødd i troen på han som skulle komme, i troen på det stedfortredende offer i det gamle testamentet, alt blod som ble utgitt var et bilde på blodet på Golgata, ikke sant? Alt blod i alle tidshusholdninger var et bilde. Noah offra når han kom ut av arken, og Abel offra, og alle de forskjellige, Abraham offra, ikke sant, og har bygget alter og offra, Abraham offra Isak som var bildet på Jesus. Alle sammen var innforstått i bilder med lammet, og derfor så tror jeg at denne boka som er her, Gud kunne ikke åpne den som Gud. Gud kunne kun åpne den som lammet. Det var kun når Gud gikk over i fasen som lammet at han kunne åpne den, forstår du? Der skulle blod til for å få kjøpesummen for dette folket. Det var blodet. Men hvor er så den åpne boka? Hvor er så den åpne boka? Jo, for det var 2 bøker, ei lukka for seila og ei åpen. Hvor er så den åpne boka? Jo, alle sammen står nå ved siden av han og gråter. Alle sammen står representert i Johannes her. Hele slekten står der. Hvordan skal det gå med meg? Skal jeg være hans eiendom for evig? Så sier han, nå kan jeg vise at de samme navnene som står i den forseglede boka, de samme navnene står her i det åpne brevet. Her står Ola og Per og Kari og Jonny og alle. De står her, forstår du? Så han kan vise, her er det åpne boka. Den består av mennesker som står her foran mitt åsyn, og jeg kan bevise at hver og en av dem er kjøpt med mitt blod. Ja, men er det ikke kommet noen ekstra her da? Er det ikke noen som du har mangler? Er det ikke noen kommet ekstra? Men skal vi se et øyeblikk, så åpner han her, så roper han opp. Finner du nøyaktig de som er i det åpne brevet, står også i det skjulte brevet, som er forseglet. Det tror jeg er hemmeligheten til hvorfor det kalles livets bok i lammet. Livets bok som er kun forbundet med lammet, priser Herren. Så sånn er det, og hvis du går til åpenbaringen, bare for å ta et par vers til. Åpenbaringen i det 20. kapittel og det 12. verset. Da er vi inne i den store dommen for den hvite tronen. Så står det, jeg så de døde små og store stå for Gud, og bøker ble åpnet, og en annen bok ble åpnet, som er livsens bok, og de døde ble dømt etter det som var skrevet i bøkene etter sine gjerninger. Og det 15. verset, og hvis noen ikke fantes oppskrevet i livsens bok, da ble han kastet i ildsjøen.
Han taler her først i det 12. verset om en bok som ble åpnet, som er livsens bok. Og de døde ble dømt etter sine gjerninger. Skal vi dømmes etter våre gjerninger? Nei, vi skal ikke dømmes, det er bare til belønning vi skal dømmes etter våre gjerninger. Hva skal jeg dømmes etter? Jeg skal dømmes etter en manns gjerning. Der står ens rettferdige gjerning, står det i Rombrev 5, ble til livsens rettferdiggjøre for alle mennesker. Så jeg skal ikke dømmes etter noen av mine gjerninger. Jeg skal si straffen ble lagt på ham, jeg skal dømmes etter hans gjerning. Alt hva jeg har gjort, det er det hva han har gjort, hva han har gjort for meg. Det er ingenting som jeg har gjort som kvalifiserer til noen himmel for meg. Det er kun hva han har gjort. Men disse menneskene altså, som står bare i den store protokollen med alle de levende, de skal dømmes etter sine gjerninger, mens er det noen altså som står i livets bok, som er i lammet. Det er to forskjellige bøker, som skal altså ikke dømmes etter sine gjerninger. Hvis du tar 21 og vers 27, så står der, og så taler han om himmelen, så sier han, og intet urent skal komme inn i den, og ingen som farer med stygg eller løgn, men bare de som er innskrevet i livsens bok hos lammet, ser du. Altså, det er kun adgang inn til himmelen, for de som er skrevet i livsens bok hos lammet. Gjerne at vi skal legge merke til det, at det er to bøker. Det ene er livsens bok, som inneholder alle mennesker, og den dagen de dør, så strykes de, eller den dagen de strykes, så dør de, for å si det sånn. Den dagen de strykes, så dør de. Da er de ferdige. Så er det altså livets bok hos lammet. De som er strøket i livets bok, ikke livets bok hos lammet, men de som er strøket av livets bok, hør nå her et øyeblikk. Hva skal skje med de som er strøket av livets bok? De skal stå opp igjen, ikke til liv, men de skal stå opp til den andre død. De skal stå opp til en død over døden. De skal stå opp til den endelige død. De er strøket av boka av de levende. Ja, men skal de ikke leve i helvete? Nei, de er strøket av alt som heter liv. Det er min ærbødige påstand, så kan du tro hva du vil. Det er min påstand. De er strøket ifra alt som heter liv. De er strøket ifra alt som heter evig liv, enten det er her oppe eller der nede, holdt jeg på å si. De er strøket ifra alt. De er strøket ifra livets bok. Og det er kun de som lever evig som står skrevet i livets bok i lammet. For Jesus sier, jeg gir dem evig liv. De andre, de går altså over i den evige død. Og hva er evig død? Det er den død som det ikke finnes noe oppstandelse fra, og inget liv i. Det er den evige død, som er altså annihilasjon, som er den totale utslettelse. Og så kommer det altså en dag da Herren Jesus skal, som fører kartoteken og bøkene som vi har skrevet og som jeg har lest om her, da han har den svære boka med milliarder av navn, strøket, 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 den er strøket, og der står en som ikke er strøket, og der står en, og der. Og så ned igjennom så står det en sjelden gang iblant en som ikke er strøket av de levendes bok. Så finner du at de navnene som står igjen, det stemmer nøyaktig med den boka som han nå bryter seilene på, så står det nøyaktig de samme navnene der. Det ble nemlig ikke strøket, forstår du? De står de samme navnene, for de har et liv som ikke kan opphøre. De er gitt et liv. Og derfor så står de samme navnene nå i to bøker, mens de andre er strøket og er utslettet og har ingen mulighet for liv noen gang i det hele tatt. Så det er mitt syn på det, og så kan du grunne på det selv, og så kan du høre på disse CD-ene om du vil.